Hallo i luken, og velkommen til mer Among the Sleep! For ikke så lenge siden så har Clearbyte Studios annonsert en ny kapittel i en DLC-pakke, så den skal vi ta. Skal vi se, med kapittel, additional DLC, som heter Prelude. Jeg veldig spent på hva som skjer. Du husker sikkert hva som skjedde i den siste episoden, for det fordi vi oppdaget at... Moren min alkoholiker, så jeg gikk bort til døden inngangsdøra, og der så faren min med åpne armer. Ja, her ser vi hvordan man styrer. Ja da. Dette er jo veldig stas det. Jeg vet hvordan jeg styrer fra før. Ja. Det blir herlig å spille den igjen. Det er nok så lenge siden jeg har spilt det, så nå skal jeg... Nå er det tid å styre noe nytt. Ja. Oi. Hva er det som skjer her? Hvor er jeg da? Hvor i hullet er jeg igjen? Er jeg midt ute i skaven i den iskalde natta? Hva? Er det sånn det skal... Der er det noe varmt. Hva er det som skjer her? Hallo? Det er bare en drøm. Oi. Ser som vinduet har blitt åpnet på grunn av vinden, og nå blåser kaldt inne. Ok, ser som jeg i min fars hus. Hvordan kommer jeg meg ut? Jeg ser. Der ja. Kold. Så kold. Ok, et øyeblikk. Jeg må bare... Skal se valg. Hvorfor skal vi se bilder kontroll generelt? Undertekst? Nei, det er jeg allerede undertekst på. Jeg trodde det ikke er noe undertekst. Ja. Wow. Hva gjør jeg nå? Nå er jeg på... Skal vi se. Kan jeg åpne døra, eller? Nei, det er låst. Jeg må finne en annen vei rundt. Skal vi se. Jeg får vel åpne ut her. Det er mine nye lekkamerater. Skjer det noe her, eller? Kanskje jeg burde hjelpe den lille bamsen å komme seg ut? Eller kanskje jeg kan prøve å lukke den? Prøve å lukke vinduet, så det ikke blåser inn noe mer. Oi! Yes, den er knust, jo! More warm, more happy. Det er veldig lugla. Skal jeg hjelpe deg ut? Hvordan? La oss se.
Er vi her? Det er den... Hva er det for da? Ja, det lille der, ja. Vent her litt. Skal jeg prøve å knuse de istappene? Nei. Thank you. Monster don't like happy. Yeah. The others? Hiding? Oh, scared. Please, help them. Okay, jeg skal finne de andre bamsene. Bamsene mine. Der er bare å komme seg ut. Skal vi se. Kan jeg klemme dem? Eller er det mulig? Skal vi se, jeg går denne veien. Ah, det er slags hytte. Oi, her er den da. Oi, ok, her er den også blåst inn. Help, please! Jeg så akkurat mora mi! Oi. Please! Hva faen er det? Fy faen er det, dette er mye skummelig enn hoved... Oi. Ok, jeg er på følelsen at det er noen som står litt bak meg når jeg... Hvordan skal jeg få lukket dette her? Jeg ser. Nei, men se. Kanskje jeg burde lukke den først? Siden den er nærmest. Sånn. Det var det. Og så bare prøver jeg bare å dra stolen helt borti der. Hallo! Der, ja. Sånn. Da går jeg og lukker den. Kold. Så kold. Ah, det er andre bamsen min, ja. Ja. Sånn. Happy, please. More happy. Hvordan... La oss se. Nei, jeg tror jeg må gå og hente denne lille spildåsen. Kommer snart tilbake. Oi, sånn. Jeg løper alt for fort. Det er best å krabbe. Det går mye fortere. Hvor er spilledåsen? Hvor er den? Hvor? Der er den. Hæ? Går ikke an, eller? Åh, for faen er det? Åh, der ble jeg skremt, ass. Fy faen er det. Kom igjen, opp etter. Sånn, ja. Thank you. Thank you.
Ok, da kommer jeg hente den der. Åja, du er allerede her. Kom! Hvor skal jeg gå hen? Der inne? Hva er det pustelyden egentlig? Ja, det er minnet om moren min. Det er ikke noe spes. Bare kappe det her. Ok. Hva er det under her da? Ja da, ingenting. La oss lukke dette her. Først da, la oss slå den på. Slå den av TV-en. Eller... Det er den TV-en som er problemet. Øy, helsikke! Å, fy faen, å, fy faen, fy faen, fy faen, fy faen, fy faen, nei! Åh, der ble jeg skrept. La oss bevege til. Åh, fy faen. Åh, der ble jeg skrept. Åh, fy faen. Åh, fy faen. Åh, fy faen. Åh. Ok. Jeg er tilbake. Ok, da finner vi... Da må vi finne fem... Ok, det er her. Fjernkontrollen. Ah, ja. Tab. Den. Og så sette inn der. Det blir bygge lykke. Sånn, ja. Hva? En barnefilm? Det er veldig greit. Ok. Det er inngangsdøra, men... Blåser ikke noe herifra, nei. Hva er det her inne da? Eller... Kontoret til barnpappa. Jeg begynner med han. Ok, jeg får være veldig forsiktig. Man vet jo aldri. Å, herregud, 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 det er så jævla skummelt. Hæ? Nei, jeg ser ikke noe spesielt her inne, så jeg får bare komme ut. Åh, det er så skygge der, og så... Ok. Best å gjemme meg for sikkerhets skyld. Kisten er klar. Det er senga til faren min, men... Ok, ok, ok,
Løp, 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 løp. Jeg kan høre, jeg kan høre, jeg kan høre skyggen. Fy faderen. Den er veldig skummelt, ass. Herregud. Her er det ikke noe spesielt her. Herregud, herregud. Gjem deg under bedda. Gjem deg under senga. Kom igjen, kom for løpet. Ok, kysten klar. Ok, nå har jeg... nå har jeg gått rundt, men det mangler én leke. Ok, ser som jeg må opp trapp, opp trapp. Jeg har ikke sjekket andre etasje. Det må jeg gjøre, det må jeg sjekke. Jeg sjekket hele første etasjen, så da går jeg opp da. Nei, det er låst! Hvordan skal jeg... Hvordan skal jeg få komme meg inn? Det er noe. Død, det er ikke noe gøy, ass. Slutt med det der. Det er faen ikke noe gøy. Asj, nei. Fy faen. Hva er jeg masker om med? Ok, denne bimbaen gjemme alene. Jeg aner ikke hva som skjedde, men det ser veldig creepy ut. Hvor er den siste bamsen min? Hallo, bamse! Jeg vil ikke gå opp. Her ja. Forsiktig nå. Jeg vil ikke bli skremt av noen ting. Nei, kom igjen da. Hva er det, lille venn? Hæ? Hva der er du? Hvordan skal jeg få deg ut? Ja, det er krakken!
Okay, slå på radioen. Hei hei. Thank you. Jeg tror dette. Ok. Nei, du! Slutt! Slutt! Ikke skrem meg på alvor nå. La meg få komme meg ut herifra. Herregud. Nei. Slå på, kan jeg få slå på lyset, eller? Jeg kan faen ikke slå på lyset. Dra kassa bort hit! Kom igjen! Kom igjen! Sånn. Sånn, nå kan jeg komme ut. Er det jordskjelv, eller? Ser ikke sånn ut i det hele tatt. Bare komme meg tilbake på jobbet mitt. Da det rommet mitt, ja. Hva så? Skulle ikke være femte, da? Jeg tror det skal være femte, men får håpe denne grinda oppe er åpent. Ja, det gjør det visst. Haha, ja, jeg gjør fremskritt her. Oppe der. Det er låst. Ok, det er ikke så kult her. Det er på loftet. Det er bare en kvartitrapp som er for... Jeg må hjemme. Det kommer noen. Jeg hører at det... Død, den åpent. Jeg tror det er siste bamsen. Jeg må bare finne vei inn. Jeg må finne vei dit. Kom igjen.
Jeg kommer. Her kommer jeg. Å nei, nei! Å nei! Jeg mistet han! La oss lukke her, kom igjen. Å, luke! Å, nei, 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 nei. Jeg så en skygge der. Oi. Ja, det er flytting her. Det er bare for fjellflytting her. Yes. Hva er det jeg føler nå? Ja, jeg må ut og hente bamsen. Eller bamsene, her er de! Nei, det er ikke bamse det her. Jeg kommer. Der er du! Jeg kommer. Hei, kanin. Hva? We're leaving. Yes. Er dette alt? Dette skjønte jeg ikke. Hvorfor skulle moren min komme hit da? Hente meg på ingen grunn? Nei, det er... Ja, jeg vet, det er bare minner. Det er bare minner fra moren min og faren min. Skjønner. Ja. Det var bonusepisode, det der. Det er veldig mye creepy, men ja, det er ikke så verst det. Ja, ja, Killbyte. Dere er bra til å lage sånne skrekkspill, altså. Med bonusgeier, ja. Tusen takk, Killbyte. Fortsett videre med arbeidet deres. Det var bonusepisoden, det. Håper dere likte den, og håper dere blir skremt, da. Vel, tusen takk for at du følger med på. Ikke glem å trykke like og abonner. Det er free to go. Nei, det er gratis. It is just free. Oh yeah. Vel, tusen takk for meg. Og drøm søtt.